Stor applaus til alle dere. Vi har seriøst, vi er under 100 subscribers nå målet vi gjort. Og tusen takk til alle som har gitt den støtten. Dere smashet det sånn seriøst. Jeg satt delmål 20 likes per video. De fikk 40-50 og sånne ting. Det er helt vilt. Tusen takk for alle støtten. Og fortsett videre. Jeg setter stor pris på det. Vi er der snart, og jeg tror vi klarer det innen august. Hvis det fortsetter sånn som vi har gjort nå. Det har vært ekstremt. Så mange takk til alle sammen. Og enjoy the episode. Og god sommer og ferie til de som har det. Ja. Hva? Ifan ingen her. Det er åpent, men det er ingen her. Ja, det går med en lampe. Vi er nå med en pole. Kjører med en plass, sett oss og chiller. Vil at vi skal være på Grønland? Vi kan dra til Kottskrull. Jeg synes det er en god idé. Ja, jeg vil board og greie. Det kan vi gjøre. Der er de. Ja, men jeg føler det er bedre vibes her for deg. Nå får du musikken på jukeboksen da. Fikser det der, fan. Ja. Jeg gir meg 5 minutter. Det er fan. Det er VIP-skap her. Vi setter oss ned her. Vi frågar hur mycket de ska ha för en stripper på den polen där. Vi betalar. Bara ring om Jimmy. Fråga Jesper hur mycket han ska ha för att få en stripper på polen. Jävla. Jag hoppas de har alkohol här, eller så må vi på pola. Du ser ju att de har toppbullar. Ja, jag ska ha 10 drinkmenus. Jag kan fylla upp skapet hvis det är något speciellt där vi har. Massa drinks, fyll på med drinks. Jag har också en dricka. Ja då. Og så strikker vil vi ha, boys. Ja, du er helt invitert, ja. Vodka og batteri. Med vodka? Gunnett. Vi skal spendere første runden. Jeg drikker ikke. Carl spenderer alt. Nei, jeg kan spendere første runden. Det er 15 flasker. Ja, ja. Bare send en regning til meg, du, på 30 000. Det er 30 000 for alt sammen. Ja, eller mer. 40 da. Ja, 40. Ja, ja, 50 da. Er du fornøyd? Ja, 50. Ja. Jeg tar 40. Ja. Det er det vel det. Ja. Da skriver jeg bare VIP-rommet. Bare å komme med tips til hvem som har lyst til å jobbe med det, så skal man alltid prøve å se på det. Hvor er det jo mer? Rakt opp hånda noe galt? Sånn. Ja. Da er det litt sikker. Forskjellig i skapet nå. Ja. Steller opp i køa. Det er køa. Jeg liker det. Nei. Det kan jeg ikke. Jeg bare gjetter det. Nei. Jeg har prøvd alle han. Så du rumpa til å ha, for jeg har det ansiktet ditt. Ja. Det... Fikk du se bare go fuck her. Dobbel clutching med... Ja, dette går jo så det griner. Jeg skal bare legge vekk telefoner og alt og kamera og sånt her. Det skal ikke... Vi får se på det.
Jeg anmelder det. Jeg har en ganske god advokat. Ja. Jeg claimer den først. Nei. Problemet er at hvis en tar meg som advokat, så sliter jeg med motparten, for det er ikke så mye andre advokater jeg velger mellom. Ja, men da bruker vi samme advokat, Leffen. Inngår vi forlikt, da, eller hvordan funker det? Oi! Jobbe ut, jobbe hun opp, Kila, da! Åja, det gjør hun. Åja, hun, ja. Og du har vært der før? Nei, nei. De kaller den bare brennere. Hvor er hun, hvor står hun? Der, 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 der. Stopp, stopp inn, stopp inn. Du må bli i bilen. Men han må sikkert ha en egen bil. Takk da, da er buksa nå. Du må bli i bilen. Skal jeg hente meg en egen bil? Kom igjen. Kenneth, prøv å tuta. Prøv å tuta, Kenneth. Nei, vent da. Du stikker av. Ikke skremme henne, da. Tror hun innså hvem hun fikk. Jeg tror hun innså at Leffen og annen er det han. Er ikke Leffen i dag, hun? Nei, du må prøve på nytt, Stian. Dette vil jeg se. Leder han noe til som veldig kvinnebårer, bedårer. Faen, det skal bidra til han løper etter her. De må ha ny buss, kjør ned igjen. Du må ta deg egen bil. Jeg har gjort det før, erfaring. Nei, også skilt, reklameskilt, de blir stående. Det kommer flere opp. Jeg skjønner. Ja, dere skal kjøpe flere, eller dere blir enige om flere? Så kjøpe flere. Jeg skjønner. Sånn, det blir jo afia på nytt. Vi prøver på nytt. Men bare for å si det sånn, det er ikke med en gang. Ja. Ja. Ja, kjør meg til en bil. Kjør meg til en bil. Du har en stasjonsvogn bak oss, da. Den passer fint. Den fraggen måtte gå, da, for å si det sånn. Boys, alle tar bilder. Alle tar bilder. Ja, ja. Jeg hører det der litt ned. Koko, jeg blir bitte. Hvor i helvete er du, da? Nei, vi vet hvor jeg er med, vet du. Ja, ja, ja. Han trykte jo inn GPS-en før han gikk. Grisen, sånn er. Han kjørte for langt. Eller for lite, heter det vel? Ja. Hva vil du ha å spise da? Mat. Mat. Bare med Thousand Island. Fuck min Rocky, jeg elsker kjappa dere, kjappa dere, kjappa. Vil du ha kebab-tallerken, eller vil du ha kebab-rull? Tallerken, tallerken, mann, tallerken, mann, tallerken. Ja, hvor mange kebabene i tallerkenene skal du ha? Hva anbefaler du det? Family special. Anbefaling. Medium pluss meny, jo! Bro, jeg tar medium pluss meny. Hva vil du ha på den? Alt utenom mais? Ja, men jeg vil ha tallerken, mann. Tallerken, medium pluss meny. Hva vil du ha drikke, da? Du vet, alltid. Cola. Ja, bra. Ok, klikka for det, for jeg drikker ikke noe annet. Bro, hør på den planen her, mann. Vi går og jetter den beste banken, et eller annet, skjønner du? Kjappe, jeg er unge, fuck, skjønner du? Og så bestiller levering av mat. Jeg kommer, skjønner du? Jeg kommer. Dere putter all skitten i greiene mine, skjønner du? Ja, hørte du? Ja, hørte du? Ja, vi hører etter. Ja, så greier, dere bestiller mat,
fra hvem dere vil, om det er fucking burgershot eller kebabshoppa. Ja, ikke sant? Jeg kommer disguised som den beste delivery driver. Ja. I bags, alt, skjønner du? Og så, bro, så bare gir dere meg alt det trenger å få unna derfra. Det er ikke dumt. Nei, og hvis dere mister noe, man, det er min, om min ansvar. Kan du ta den der en gang til? Jeg skjønte den. Ja, det er lite. Ja, få høre. Ja. Hva tenker du, som regel, så pleier politiet å søke til med gisslene etter ja, de har blitt løslatt? Ja, jeg vet, men det er meg, meg, mann. Bro, jeg har ikke blitt søkt av Bausen siden faen meg 80-tallet, skjønner du? Ok. Jep. Jeg er veldig bra å prate med. Som regel, bro, som regel så sender de bort en eller annen motherfucker til å søke meg, ikke sant? En eller annen idiot som ikke kan jobbe med sin, skjønner du? Ja, en lærling. Ja. Da er maten din klar. Student! Maten er klar? Hvor mye koster det da? Legg på kassa da, mann, fordi jeg har ikke cash, mann. Jeg har masse penger på konto, mann. Jeg har bare ikke cash. Ja, jeg har lagt det på... Ja, jeg har ikke masse penger på konto, du har stått på.